Hej og velkommen tilbage til Sejlhusgata. Nu det vinter, og vi tænkte vise dig lidt grann hvad vi har gjort i det sidste. Stort set er fokuseret på alt som utvendigt. Fasade, tak og tilbygg. Bak mig, så vi hogget av hele fasaden, og den bekalket op på nytt. Nye vinduer blitt satt inn, og hele taket har blitt skiftet ut og blitt erstattet med en zinktak. Nå bygningen klar for vinter, og fortsetter vi innvendig med betongarbeid og konstruksjon av kjelle og dekke. La oss gå rundt og ta en titt videre. Byggeprosjektet ikke kun et transformasjonsprosjekt som skaper nye areal for våre brukere. Det også et verneverdig restaurering av et gammelt bygg. Over tiden så har bygningen manglet kjærlighet. Og en stor del av prosjektet har vært å strippe bygningen tilbake til hva den var når den første ble reist. Hele fasaden har blitt hugget av, og vi bygget opp igjen med en diffusjonsåpen, tidsriktig kalkpuss, slik at bygningen kan igjen puste. De gamle vinduene har blitt strippet ned, og hvor det har vært nødvendig har vi erstattet glass. Men så mye som mulig av det originale glass har vi beholdt. Taket, en av bygningens viktigste funksjon, har blitt strippet helt av og erstattet av en håndvalset zinktak som kan tåle elementene i 100 år til. Og her står vi inn i bygget igjen. Og siden vi ferdig med 90% av det i utvendig arbeid og bygningen tett, og vi trygg for vinteren, så kan vi igjen sette fokus på all konstruksjon som innvendig. Fremme meg nå har alle armureringen ferdig. Fjernvarme er lagt til, og vi klar til å støpe kjelleren på fredag denne uken. Vi gleder oss til å se dere igjen. Ses igjen snart.